Thank you.
Thank you.
Hallo. Det er veldig godt å se dere. Her kan jeg jo stirre så mye jeg vil uten at det blir rart. Og det er faktisk en ting som det tror jeg vi må bli litt flinkere på. Vi nordmenn, vi vil så vidt se hverandre i øynene. Men vi er søstre og brødre, og det er veldig godt å komme sammen. Og jeg ber og jeg ønsker virkelig at vi kan få lov til å si til hverandre, sånn som Paulus sa til, eller skrev til filipperne. Og da har jeg bare lyst til å sitere det fra Filipperne 4, vers 1, så sier han: «Mine søsken, som jeg elsker og lengter etter, min glede og min seierkrans, stå fast i Herren, mine kjære.» Og det ønsker jeg hjertet å si til dere, og det håper jeg at vi kan fortelle hverandre litt oftere, den kjærligheten som han har nedlagt i våre hjerter, utøst i våre hjerter. Så det er sterkt. Det ber om at sånn skal det bli. Og så har jeg bare lyst til å så, dele et lite ord her innledningsvis. Jeg tenkte litt på en episode i livet mitt som skjedde for en del år siden. Det var bare, jeg følte at alt i livet egentlig rakna. Og jeg hadde det helt forferdelig. Og sto i lovsangen. Og så kjente jeg kjente meg veldig svag. Så plutselig så kom det noen ord da, en setning. Min nåde er nok for deg. Og tenk hvor god han er med oss. Tenk at han holder oss. Så jeg har bare lyst til å oppmuntre dere og dele det ordet. Og så vil jeg bare oppmuntre oss til å la oss ikke være så redd for å være svag, redd for svaghet. Det er jo den ydmyke som får nåde. Så la oss bekjenne synd, være åpne om det som er vanskelig, sånn at vi kan stå sammen og oppmuntre hverandre. Og jeg har veldig forventning til det som skal skje videre i kveld. Geir skal tale Guds ord for oss. Så ja, jeg bare vil legge dette møtet i Guds hender. Så bare takker deg, far, for at du er her. Takk for det at du ser til oss. Takk for det at du har gitt oss din ånd, Herre. Takk for det at vi kan være frimodige med ditt ord, Herre. Og jeg bare ber om at du velsigner mine søstre og brødre. La oss ha et åpent hjerte, Herre, for ditt ord, Herre. La oss bli justert, Herre. Beskjær oss, Herre. Jeg bare ber og legger dette møtet i dine hender. I Jesu navn. Amen. Da synger vi litt. Pris og Herren. Opp og stå! Han er den høyeste, Jesus er konge og Gud. Jeg vil prise ham. Han er den høyeste, evig den høyeste. Jeg vil prise ham. Konge og Gud, hans ord skal for evig stå fast. Himmel og jord, kom lovsyn hans hellige navn. Han for every
som var och som är. Helig, helig är Herren Gud, han som var och som är. Helig. So
sitt eget liv. Han satte fanger fri i en som hetok vår parti. Han hater synden, men han elsker synderen. Han vår bror, han vår. Thank you.
Kan vi ikke reise oss igjen, og så tar vi opp Bibelen våre, og så gjør vi som vi pleier å ha gjort, løfter frem de navnene som vi har skrevet på en lapp, om mennesker som vi vil skal bli frelst, og så ber vi til Herren, som ingenting er umulig for han, og han hører den rettferdiges bønn, den utretter mye, står det, så vi bare, Herre, vi løfter opp disse menneskene, Herre. Takk for dette. Du vet, Herre, hvem de er, Herre. Takk for det du, Herre, kaller på de, Herre. Og jeg bare ber Gud om frelse i Jesu navn, Herre. Jeg bare ber Gud om at du skal sende inn, Herre, ord, drømmer, Herre, mennesker, Herre. Vi setter vår lit til deg, og takk for at du hører vår bønn, Herre. Priser deg, Jesus. Så vi bare løfter dem fram hver eneste en, Herre. Takk for det. Du er mektig, Herre. Og du vil gjøre store ting, Herre. I Jesu navn. Amen. Så fint. Jeg har bare lyst til å dele et TO fra samme kapittel, Filipperne 4, et vers litt senere. Da snakker Paulus om en gave som han har fått fra de. Og så sier han noe som traff meg egentlig veldig når jeg leste det i dag. Og der står det i vers 17. Det er jo ikke gaven jeg er ute etter, men frukten av den. Og den skal bli godt skrevet dere rikelig. Og så var det bare sånn, jeg kjente liksom, hva var det Paulus liksom hadde for øynene sine? Jo, det var menneskene, frelse. Til menneskene, han så det, ja, pengene er jo på en måte et middel da, men det er jo det vi virkelig må be om, at menigheten skal forvalte rett, og at vi må be om at det som ikke han har behag i menigheten skal legges ned, og at det som han har behag i skal reises opp. Og så må vi be for våre hjerter om at vi skal ha gitt alt til Herren, for da blir det en glede å gi. Og det, så det har virkelig lyst til at vi også kan be om, men først så tar vi, jeg kan jo egentlig be, og så kan vi ta, jeg vet faktisk ikke VIPS, jeg mener ikke VIPS-nummer og noen greier. Ja, VIPS, og der nede så er det noen slags kortterminal, ja. Så da kan jeg gi på VIPS og på kort, men først så bare ber vi om at Herren skal gjøre noe med hjertene våre. For det her handler ikke om penger. Det handler om hjertene våre. Og så må vi gjøre som Paulus, se. Vi må se frukten og, ja. Herre, bare takker deg. For dette kommer igjen framfor deg og ber om at du gjør noe med våre hjerter. Jeg ber om at vi skal gi alt, Herre, til deg. Penger, Herre, men hele livene våre. Om at vi, alt vi vil, Herre, det er å tjene ditt rike, Herre. At når vi står der, Herre, og så sier du godt tjent, Herre, så vet vi at vi har gitt alt. Så jeg ber for hjertene våre, Herre. Må vi ha gitt alt til deg, Herre. Og så ber jeg for menigheten. Jeg ber om at du gir visdom, Herre, til å forvalte sånn som du vil forvalte, Herre. Til å ydmyge oss, Herre, for å legge ned det som ikke du har behag i. Men Herre, reise oss der du vil at vi skal reise oss. Så i Jesu navn så ber vi. Amen. Vi skal synge en sang som Daniel har skrevet. Den kommer ikke opp på veggen i dag, men neste gang så kommer den opp. Veien den var tørr og det var langt. Korset det var tungt og det var varmt. Pisket fram mens folket sto og så. Det du led er vanskelig å forstå. Spikret til et kors for å ta bort
dødens makt og synden vi har gjort. I smerten hørte sterke, klare ord. Tilgi dem, vær søster og vær bror. Graven den var tom på tredje dag. Du var oppreist til Guds velbehag. De nære tvilte helt til de fikk se merkene fra sårene du led. Som vi får på jord, er du her i oss og i ditt ord, hele veien til vi drar av sted. Da står du og venter på oss med. På underfulle vis, og vi får bli med deg i paradis. Vi får bli med deg i paradis. Så bra. I dag var det mange sanger med trykk. Jeg liker det. Det var skikkelig flott lovsang. Vi har lov å ære mennesker som tjener Gud. Skal ikke vi gi en applaus til lovsangerne og bandet her? Det er fantastisk. Det er en utrolig viktig tjeneste i Guds forsamling. Sammen med alt det andre, men også sangen. Det er veldig viktig. Hyggelig å se dere. Vi har jo gått inn i sommeren, så det er veldig flott å se at dere tar turen her til Philadelphia. Noen som er hjemme på ferie, de må ta godt imot. Sitter et par her som de må hilse på etterpå. Så sitter en som er veldig gravid bort på der. Kan dere lure på hvem det er? Så det er bra. Dere, før jeg begynner å tale i dag, så har jeg lyst til å si noen ting. For jeg tror mange stiller spørsmål. Hva skjer? Det var drap som fant sted der natt til i går i Oslo i forbindelse med Pride og så videre. Og så blir jeg kontaktet av folk også, og lurer på hva vi tenker om det. Og så har jeg lyst til å si noen ting her. Jeg skal sende ut deg en pastorhilsen også. Men det er viktig at vi har det rette perspektivet på dette. Og det som jeg har lyst til å si, det er at vi er for livet. Og derfor så tar vi fullstendig avstand fra de drapene som fant sted i Oslo natt til i går. Jesus, han sa det tydelig, han var ikke kommet for å ødelegge menneskeliv, men for å frelse. Og det tydeliggjorde han da han kom til en samaritansk landsby der de to som ble kalt for tordensønnene, Jakob og Johannes, de spurte Jesus, skal vi by ild, far ned fra himmelen for å fortære disse menneskene, for de ville ikke ta imot Jesus og disiplene og gi dem husly. Og da i rette satte Jesus dem og sa det. Han var ikke kommet for å ødelegge menneskeliv, men for å frelse. Og på samme måte som vi tar avstand fra drapene, der tar vi avstand fra alle drap som finner sted i samfunnet vårt. Vi kjemper for at barnet i mors liv skal leve. Vi kjemper for at eldre skal ha et verdig liv, selv om det kan kreve mye ressurser og koste samfunnet og familien mye. Vi kjemper for at de som har et ekstra kromosom skal være like mye verdt som et hvilket som helst annet menneske, også om de finner ut hvordan det fosteret er. Vi er imot et sorteringssamfunn der vi utrydder de som ikke vi har bruk for, eller som skaper bryderi for oss.
Å være for livet, det innebærer også at vi er imot drap. Og derfor er det som jeg sier, vi tar avstand fra drapene som fant sted natt til i går. Vi tar også avstand fra abort, fra eutanasi. Og det kan ikke bare gjøres med en teoretisk uttalelse. Vi har et ansvar for å arbeide aktivt for at menneskeliv skal bli berget. Derfor arrangerer vi på nytt Reis deg Guds menighet i år. Derfor har vi noen unge damer iblant oss som har startet Velg livet, der de møter mennesker med kjærlighet og omsorg som er i en vanskelig situasjon. Og det er viktig for meg å si, i denne tiden når sånne ting skjer, det blir et veldig trøkk og press fra alle kanter, og jeg kan si, det er mennesker i denne menigheten som er i ansvarsfulle stillinger, som kjenner trøkket og press med det som skjer nå. Men vi må ikke gå oss vill, for vi endrer ikke synet på det Guds ord løfter fram som de gode verdiene, fordi det finner sted et drap som vi er imot. Det er forferdelig når sånne ting skjer. Og vi må be for de pårørende til de som ble drept i går, og mennesker som stod der nær. Jeg har bedt for dem. Og det tror jeg mange her har gjort også. Det må vi fortsette å gjøre. Men det foreningen FRI og Pride representerer, det er like mye imot Guds vilje i dag som det var på fredag. Ikke mis perspektivet. I et samfunn der toleranse løftes høyt, så må en menighet ha like stor rett til å hevde at mennesker må vende om fra sin synd, som at det forventes at vi må akseptere at noen mennesker de velger en livsstil som er mot Guds vilje. Det kan ikke vi styre. Ingen kan tvinges til verken å mene eller leve på den ene eller andre måten. Vi må akseptere at i et samfunn så vil mennesker ta ulike valg. Og vi kan ikke nekte en homofil å leve sammen med sin mannlige kjæreste. Homofile og lesbiske, de har de samme rettigheter som heterofile når det gjelder jobber, deltakelse, idrettslag og hva som helst. Og vi må forsvare de rettighetene om det skulle bli aktuelt. Men vi kan ikke lyse Guds velsignelse over menn som ligger med menn. Vårt ansvar som menighet, det er å forkynne Guds ord tydelig og løfte høyt inn i samfunnet det som er hans gode vilje for alle mennesker. Og dersom vi elsker menneskene, så vil jo vi gi dem sannheten i Guds ord, fordi bare sannheten gjør fri, det sa Jesus. Og derfor er det kjærlighet som ligger bak når vi som kirke kaller mennesker til omvendelse fra enhver synd. For vi ser hvor de er på vei, og vi ser hvor vi ønsker de skal komme på vei. Vi kaller mennesker til omvendelse fordi vi elsker dem, om det er homofilt samliv, om det er løgn, om det er drap, om det er hor, om det er stjeling, eller grådighet, eller begjær. Det er ingen synder som er større enn de andre. Og så må et hvert menneske på den siste dag stå til regnskap for Gud med sitt liv. Men vi må være tydelige i hva som er Guds vilje. Og før den siste dag kommer, må vi derfor sørge for at vi har forkynt evangeliet. De gode nyhetene for så mange mennesker som mulig. Og drapene i går, det viser jo med all tydelig at det er jo et stort behov for Guds ord i samfunnet. Det er bestialske ting som skjer, forferdelig. At en mann går inn og gjør sånt, og det skjer jo hele tiden i verden. Derfor trenger verden Guds ord. For blir Guds vilje fulgt, blir Guds ord fulgt, så vil det ikke finne sted drap på noe plan. Så la oss stå opp og være like tydelige i denne tiden, men møte også menneskene som lider med omsorg. Herren ser de sørgende hjertene. Han ser de som ligger nede i dag. Ta dem fortsatt med i deres bønner. Og vi ber Herre Jesus om at du skal komme spesielt til dem som er pårørende, til dem som står nær
De som ble drept natt til i går, Jesus. Vi vet at det er mot din vilje, Herre. Du sa selv, du var kommet for å berge menneskeliv. Og vi ber om at det skal prege din kirke. At det skal prege oss mer og mer i den tiden vi lever i, Herre. At vi virkelig skal stå opp for dem som lider. For dem som ligger nede. For dem som har noen i sin familie som har blitt drept. Og kom spesielt til dem nå. Må de få møte deg. Må de få del i din kjærlighet, Jesus. Så de ser at det finnes nåde og tilgivelse hos den levende Gud for all synd. I Jesu Kristi navn. Amen. Amen. Vær i godt mot, og la oss holde fram i det som Herren har lagt på hjertene ut fra hans ord. I dag, nå begynner talen, så dette var ikke en del. Så det, hvis noen tar tid av hvor lenge jeg skal tale i dag, så var dette utenom. Per Eidar, får vi opp det første bildet. Det som er titlen på talen min i dag er «Hva finnes i det lovede land?» Herre, må du lede oss, må du styrke oss, må du åpenbare ditt ord, også denne kvelden, Herre. Sånn at vi skal få kraft fra det høye, at vi skal få visdom fra det høye, Herre, til å være et folk som forstår tiden vi lever i, og som også får visdom fra deg til å leve slik du vil i denne tiden, i Jesu Kristi navn. Amen. Hva finnes i det lovede land? Jo, skal vi se. Se om jeg klarer å ta over her. Er den satt i den dingsen? Hvis ikke, må du nesten bare skifte for meg, Per Eidar. Hva finnes i det lovede land? Foreløpig finnes det ingenting. Klarer du å få skiftet der? Så tar vi bare og gir tegn. Skal vi se. Jeg vil gjerne bare... Skal vi prøve en gang til? Nei. Ok. Da begynner jeg bare. Og så ser vi om det kommer opp. Det første som er i det lovede land, det som skulle kommet opp her nå, det var bildet av en kartong med melk og en honningkrukke. For du ser, i det lovede land, der finnes det, i 2. Mosebok, kapittel 3, vers 8, så sier Gud, «Jeg har steget ned for å fri dem ut av hendene på egypterne, og føre dem opp fra dette landet, og inn i et godt land, og vidstrakt land, inn i et land som flyter av melk og honning, stedet hvor kananerne, og hittittene, amorittene, perisittene, hevittene og jebusittene bor. Jeg vet ikke om du tar det som en velsignelse, hvis du hadde fått høre fra Herren at du skal bli tatt med til et fantastisk land. Og der er det mye melk og honning. Det er ikke kanskje det første vi tenker på som velsignelse. Men melk og honning, det er det vi må forstå. De representerer jo her i dette bildet alle de velsignelsene som finnes i himmelen og som Gud ønsker å øse ut over oss. For du ser, i det lovede land så er det overflod av velsignelser. Gud er til stede i det lovede land. Det finnes derfor helbredelser i det lovede land. Og det er fred i det lovede land. Skal vi se, klarer vi ikke å komme av sted? Og der har vi det. Der kom vi av sted. Det har jeg allerede snakket om. Melk og honning. Så hver gang du tenker på melk og honning, hver gang du ser melk og honning der hjemme, så må du huske at det er jo den bibelske velsignelsen som Israels folk fikk høre om da de skulle inn i Kanaans land. Så kan du tenke da når du ser melk og honning, hvordan himmelen sluser, det bare er åpnet over deg. Fordi du lever der i det lovede land. Men det finnes også kjemper i det lovede land. Og hvorfor ler dere av det?
Det står i 4. Mosebok 13. De satte ut rykter blant israelittene om landet de hadde utforsket. Dette var jo de speiderne som hadde gått inn der. Og hør hva de sa. Det landet vi dro gjennom og undersøkte er et land som fortærer dem som bor der. Og alle folkene vi så var storvokste menn. Der så vi kjemper også. Anakittene hører til kjempene. I egne øyne var vi som gresshopper, og det var vi også i deres øyne. Kan du tenke så stakkarslig? Hæ? Følte seg som en gresshoppe, og de andre var som kjemper. For du ser, Goliat, han bor også i det lovde land. Antikrist er der. Djevelen er der, hvis jeg hadde lest her for dere nå, fra Johannes åpenbaring kapittel 12, så kan vi lese om en kamp som fant sted i himmelen, og som resulterer i at djevelen og hans engler blir kastet ut av himmelen og ned på jorda, så kommer det et sånt verop, eller først av lykkelige er dere himler, for djevelen er ute derfra. Men ved dere på jorden, for djevelen er kommet til dere, og han raser omkring, og han vet at hans tid er kort. Så vi må være klar over det. I landet vi bor i, så finnes det også disse kjempene, det finnes forbannelser og sykdom i det lovde land, det finnes krig i det lovde land, det finnes sult, det finnes drap, som vi snakket om her i stad. Og så tenker kanskje du, ja, hva er det lovde land da? Hvor er det lovde land? Jo, det lovede landet, det er den tilstanden Gud har ført oss inn i som frelste. Vi har tatt imot Jesus, og da er vi kommet inn i et lovede land. Det er ikke det endelige målet, men det er en forsmak på det fantastiske som vi har i vente. For du ser da, Israel inntok omsider det lovede land etter 40 år, så var ikke det deres endelige mål. Det skulle komme noe som er bedre, og det er jo også åpenbart i Bibelen, i Hebreerne 4. For hvis Josva hadde ført dem inn til hvilen, ville ikke Gud senere ha talt om en annen dag. Altså er det fremdeles en sabbatshvile i vente for Guds folk. Sånn var det for folk i den gamle pakt, og sånn er det for oss som lever i dag, så det lovede land. Det ligger rett foran deg. Guds velsignelser er tilgjengelige hele tiden, og Jesus var jo den som sa, Guds rike er kommet nær. Jesus, han har ikke bare åpnet veien inn i himmelen, men han åpner også veien ut fra himmelen. Han har åpnet veien inn i himmelen, så vi skal komme dit en dag. Men han har åpnet veien ut fra himmelen, sånn at det har begynt å strømme himmelens velsignelser utover jorda med helbredelser og frihet og fred. Alt som er det motsatte av det som skjer i verden, men det finnes også iblant oss. Så vi er midt i det lovede landet, vi lever jo da i dette spennet. Og i teologien så har vi av og til kalt det for allerede, men enda ikke. Allerede så er det fred, men det er ikke en fullkommen fred. Allerede er det helbredelse, men det er ikke en fullkommen helbredelse, for alle blir ikke helbredet i denne tidsalder. Og så videre. Allerede, men enda ikke. Vi lever i det spennet, men ikke glem. Himmelens sluser, de er åpnet, det strømmer ut. Himmelsk velsignelse hver eneste dag. Men da Israel inntok dette lovede landet, så var ikke det et fullkomment land, for det var også fullt av avgudsdyrkelse og hedenskap. Og det skulle de drive ut. De hedenske folkene skulle drives ut, og i dag så er det ikke det vi holder på med for tiden med etniske renselser, den er forbi. Vår kamp er ikke mot folkene sånn i dag som mot dem, for det er mot makter og myndigheter, det er mot åndsmaktene i himmelrommet, sier Paulus. Ondskapens ånde her kaller han dem. Men du ser, og det kan høres rart ut, Gud tillater at kjempene er her for å oppdra oss. I Dommerne 2:10 så står det, snart var hele dette slektsleddet forent med sine fedre, altså de som da kom inn i det lovede land først, som den første generasjonen. Etter dem vokste det opp et nytt slektsledd, som hverken kjente Herren eller visste hva han hadde gjort for Israel. Og derfor så sier Gud,
Derfor vil jeg ikke lenger drive ut for dem et eneste av de folkeslagene som Josva lot bli igjen da han døde. For gjennom dem skal Israel settes på prøve. Vil de eller vil de ikke holde seg til Herrens vei og gå på dem, slik som fedrene deres har gjort? Derfor lot Herren disse folkeslagene være igjen i stedet for å drive dem bort straks. Og han overga dem ikke i Josvas hender. På den ene siden så gjorde ikke Israelsfolket som Gud hadde befalt dem, og det var også en av grunnene til at de langt på vei mislyktes med å drive fienden ut. Men samtidig hadde Gud en hensikt med at ikke de skulle drive ut alle folkene. For han ville ikke at det folket som han var i ferd med å reise opp, skulle være noen pingler. Og han ville utruste oss i dag til å bli modige og djerve krigere. Derfor finnes det kjemper blant oss. Forstå det den som kan, men dette er åpenbart i Guds ord. Og derfor må vi vite hvordan verden rundt oss er. Og hør hva Gud sier. Dette er de folkeslagene som Herren lot være igjen. Han ville bruke dem til å sette Israel på prøve, de av Israel som ikke hadde vært med på alle krigen om Kanaan. Dette gjorde han for at de kommende slektene av israelitter skulle lære å føre krig. Men bare de som ikke hadde vært med før. Og det var høvdingene for de fem filisterbyene, alle kananeerne, sidonerne og hevittene som bodde i Libanonfjellene, fra Baal Hermonfjellet til Lebo Hamat. Gjennom dem ble Israel satt på prøve, så det kunne vise seg om de ville lyde budene som Herren hadde gitt fedrene deres gjennom Moses. Dette er åpenbart i Guds ord, og derfor talte jeg også forrige søndag om tornen i kjødet. Det er en del av det som Gud tillater skjer inniblant oss. Guds folk, vi har hvilen i vente. Vi har velsignelse i vente. Men Guds velsignelse kommer alltid til oss gjennom kamp og strid. Og Paulus sa det. Vi går inn i Guds rike gjennom mange trengsler. Det er ikke unntak, det er regelen. Det gjelder alle som står opp for den levende Gud. Vi skal drive ut fienden. Vi har en kamp mot disse maktene og myndighetene. Vi kommer ikke til dekka bord, ser du. Men vi skal kjempe. Vi har et kall til overgivelse. Og det er bare å se i hele Bibelen hvordan Herrens velsignelse har alltid kommet til hans folk. Har alltid kommet til de vi kaller trosheltene gjennom kamp og lidelse. Bare tenk på David. Gud salva han, eller Samuel salva han på Guds vegne til å bli konge. Men det tok mange år før han ble innsatt som konge. Han måtte leve i flykt som flyktning og gjemme seg i huler fordi Saul ville drepe han. Det var ikke sånn at han ble salva den ene dagen, og dette var herlig, og Herrens ånd kom over David, står det, og så var det rett inn og for tronen. Mangfoldige år med prøvelser. Han opplevde å bli forfulgt, og hans egen sønn ville drepe ham. Det var Davids liv. Og vi kunne nevnt Josef i Egypt, vi kunne nevnt Daniel og Paulus og alle apostlene. Vi har ikke tid til å gå gjennom alt dette, men dere skjønner hvor jeg vil hen. Du finner ikke én person i Bibelen som Herren har gitt en mektig tjeneste som ikke har gått gjennom disse kampene. Moses selv. Hele gjengen. Du ser, det må vi forstå. At verden er sånn så ikke vi rygger, så ikke vi trekker oss tilbake, så ikke vi tror det er noe galt når vi møter motstand. For du ser, djevelen, han lurer mennesker i dag. Han vil ha mennesker til å tro at ja, men bare du kommer til tro på Jesus, så blir det lett. Da blir du garantert rik, og du får det beste huset og den beste bilen, og du får den beste jobben. En løgn og bedrag og fanter i de fleste kristne. De lever jo langt unna dette. Hvis dere har vært med meg på noen av reisene, skal dere se den tilstanden som kristne med en mye sterkere tro enn meg lever i. For du ser, djevelen, det er han som tilbyr alt dette uten kjempe. For han tilbyr tilgivelse uten anger og omvendelse. Ja, om det er tilgitt, bare slenger det ut. Men det er ikke noe anger og omvendelse. Han tilbyr rikdom uten arbeid. Han tilbyr den billige nåden.
Han tilbyr helbredelse uten smerte. Han tilbyr seier uten kors. Han tilbyr liv uten død. Spørsmålet, det er ikke om det finnes kjemper i det lovde land, men hva gjør vi med dem? Fienden kan ikke seire mot den som er i Kristus Jesus. Vi har styrken. Vi har kraften. Djevelen, han er livende redd for deg som har tatt imot Jesus. Han forsøker å spre frykt sånn at vi kristne skal ta et steg tilbake, og gjerne to steg tilbake. Og vi skal bli så redde at ikke vi ikke tør å si noe til slutt. Vi blir redde for å bli hengt ut. Vi blir redde for det ene og det andre, og til slutt så blir vi bare passive kristne. Men sannheten er at djevelen er den som er redd for deg, for når han ser på deg, ser han rett i øynene på den hellige ånd. Og hør hvordan de folkene, de som de så på som kjemper, og de folkene som i forhold til dem, oi, det var rett før jeg gikk på trynet, de folkene som de så på som kjemper, og som de selv så på seg selv som gresshopper i forhold til, hør det vitnesbyrdet som disse folkene ga. Hør hva kjempene sier. Jeg vet at Herren har gitt dere dette landet, og at frykten for dere har falt over oss. Det sa de fra det landet de kom til. Alle som bor i landet skjelver for dere. Djevelen skjelver for deg. Jeg kan garantere det. Jeg tør å si, jeg har møtt han hundrevis av ganger. Jeg har møtt han, jeg har hørt skrikene hans. Først er han tøff. Først så kommer han og later som han har kontroll. Kommer med latter. En irriterende latter. Men når vi begynner å be, når vi begynner å befale at han skal forlate det mennesket, så går etter hvert den latteren og den kautigheten, det går over i desperasjon, det går over i redsel. Og til slutt så skriker de. De skriker av redsel noen ganger, når de må forlate menneskene. Det er sannheten. Jeg har møtt han, han har slengt i ansiktet mitt. Jeg skal drepe deg, jeg skal drepe kona di og familien din. Skal drepe barna dine, han sier det rett i ansiktet mitt, for å spre frykt. Men da må vi gå på, for den levende Gud, han er sterkere. Og hvis vi kan tro, og du må tro det, han som bor i meg, og han som bor i deg, han er større enn alt. Det er han som er den største kjempen. Og det var det de hadde forstått, de som bodde i Kanaans land. For vi har hørt hvordan Herren tørket ut vannet i Sivsjøen foran dere da dere dro ut av Egypt, og hva dere gjorde med de to amorittkongene på den andre siden av Jordan, Sion og Og, som dere slo med bann og utslettet. Da vi hørte det, smeltet hjertet vårt bort, og vi mistet motet på grunn av dere. For Herren deres Gud er Gud, både i himmelen her oppe, og her nede på jorden. Du ser vår Gud, han som de ser. Ja, det var han som tørka ut vannet. Det var han som gikk på vannet. Det var han som vakte opp Lazarus. Det var han som en gang talte, og det skjedde. Det var han som gjorde det. Det var han som sa det. Vi kan lese gjennom hele Bibelen. Det er han. Djevelen har sett alt, og det er han. Han ser rett i øynene på. For når Herren er med, da er seieren vunnet. Når Herren er med, så vinner du mot hvem som helst. Det spiller ingen rolle hvor mange du er sammen med, eller hvor mange fienden er. Det som betyr noe, er Herren der. Gjennom troens øyne, så ser du hva Gud ser. Og jeg har sagt det her på noen bønnemøter, jeg tror jeg sa det på forrige søndagsmøte også. Herren, jeg kjenner det veldig sterkt i livet mitt, Herren skal gjøre noe med troen vår. Denne sommeren, men innover denne høsten, når vi skal ha Guds kraft, er virkelig. Herren skal gjøre noe med troen vår. Ta oss noen steg videre. Jeg trenger det. Og jeg tror vi trenger det alle sammen. Jeg har forventning til det. For gjennom troens øyne, så ser vi hva Gud ser. Uten tro ser jeg bare kjempene. Da ser jeg meg selv som en gresshoppe. Men gjennom troens øyne så blir fienden bare en brødbit. Hør, lese det.
Gjør bare ikke opprør mot Herren, dere skal ikke være redde for folk i landet. De er bare en brødbit for oss. Deres skygge har vendt seg bort fra dem. Men Herren er med oss. Vær ikke redd for dem. Vet du hvem som sa det? Det var Josua og Caleb. De hadde vært på det samme stedet som de 10 andre spionene, speiderne. De hadde sett de samme folkene, men 10 av dem sa, «Å, de er kjemper, vi er gresshopper. Å, de er større enn noe annet folk vi har sett. Vi kommer aldri til å klare å innta dette landet.» Men Josua og Caleb, de hadde sett en brødbit. Og hvordan var det mulig? Jo, for de så det fra et annet perspektiv. De var løftet opp. De så det med Guds øyne. Det er det samme som skjedde da David møtte Goliat. Kan du tenke deg? Han beskrives som en svær kjempe. Han var over 3 meter høy, hvis vi skal ta bokstavlig sånn som det står. Sverdet hans, det veide 7-8 kilo. Rustningen hans veide 55 kilo. Kjempe! David kom inn der. Han så noe annet. Hele Herren, inkludert Saul, inkludert brødrene til David, de så denne kjempen, og de skalv, og det fantes ikke én person blant alle de 1000 soldatene som våget å gå mot Goliat før David kom. For David var annerledes, og du kan lese før, i kapittel 16, så står det, da Saul salva David med olje for å innsette han som den nye kongen, så står det, fra den dagen kom Herrens ånd over David. Og det betydningsfulle det var ikke at han kunne kjenne oljen som rant nedover skjegget hans, og de kunne se det rent fysisk og bokstavlig talt. Han ble salvet virkelig med olje. Men det som betydde noe, det er det som står. Herrens ånd kom over ham. Fra den dagen ble David en annerledes person. For du ser, den som er salvet med den hellige ånd, han er en annerledes person. Vi ser akkurat det samme, men vi ser det på en annen måte. Den som er salvet med den hellige ånd, han blir løftet opp på et høyere nivå. Han blir løftet opp og får se det hele fra Guds perspektiv. Og derfor fantes det ikke frykt i David. Kan du se den kjempen som står der, og en gjetergutt som står der med steinslynger si og 5 steiner. Menneskelig sett så er det helt usannsynlig. Det er helt umulig at seieren skulle gå til David. Men det som betyr noe, det er ikke våpnene. Hvem er salvet med den hellige ånd? Og vi lever i en kamp. Hva består kampen i? Jo, vi lever midt blant sykdom og død. Det er en del av kampen vi møter i det lovede land. Det er hendelser i verden med både krig og sult og jordskjelv og naturkatastrofer. Alt dette er noe som vi skal være med å reise oss mot. I det lovede land, kampen du vil, bli hatet. I det lovede land så er det, i det lovede land vi lever, det er et meningstyranni. Hvis mennesker nå ikke vil flagge med prideflagg, eller de vil gå i pridetog, så vil det bli sett på som intolerant, det vil bli sett på som ubarmhjertig. Dersom du tror at mennesker, at Gud kan forandre menneskers seksuelle legning, så kan du på sikt bli straffeforfulgt. Jeg sa det sist her, da vi talte, var inne på teksten også fra Daniel kapittel 2, og med vennene til Daniel. Det var 3 stykker som ikke bøyde kne. Det var 1000vis av mennesker der. Alle bøyde kne for den statuen som kong Nebukadnesar reiste. Og det reiser seg sånne statuer i dag i verden. Det reiser seg sånne statuer av meninger i landet vårt i dag. Og den som ikke bøyer kne, den som ikke er enig i dette, den som ikke vil stå opp og flagge for dette, blir sett på som ubarmhjertig, blir sett på som en som til og med kan på sikt bli straffeforfulgt. Det er sånne krefter som er i sving. Men vi skal ikke være redde. Og vi må vende oss til tanken. Det er mennesker som ikke liker deg. Jeg vil helst bli likt av alle. Men alle liker ikke meg. Jesus, han sa det samme selv. Om verden hater dere. Skal vi se. Ja, jeg hadde hoppet over
den. Om verden hater dere, skal dere vite at den har hatet meg først. Jesus sa det. Han hatet meg først. Hadde dere vært av verden, hadde verden elsket sitt eget. Men dere er ikke av verden. Jeg har jo utvalgt dere fra verden, og derfor hater verden dere. Husk hva jeg sa til dere. En tjener er ikke større enn sin herre. Har de forfulgt meg, vil de også forfølge dere. Har de holdt fast på mitt ord, vil de også holde fast på deres. Du må ikke bli overrasket. Skal vi gjøre ting for å provosere? Aldeles ikke. Aldeles ikke. Vi skal ikke gjøre livet surt for menneskene. Vi kjemper for menneskene. Uansett legning, uansett hvem de er, uansett hvilken valg de har tatt i livet. Det er vår oppgave å gi Jesu kjærlighet til disse menneskene. Men når vi gjør det, så vil fienden reise seg mot deg, for du vil bli møtt med hat og motstand fordi ikke de godtar det som du kommer med. Det er vanskelig å forstå. Jeg har blitt forfulgt. Jeg har blitt trua på livet av mennesker som jeg har hjulpet. Kan du forstå det? Da Hilde og jeg bodde i Brasil, det skjedde. Mennesker som vi hjalp med mat gjennom menigheten, de kom og skjelte oss ut og tømte maten på trappa. Fordi ikke de hadde fått nok. Sånn er det. Og Jesus sa faktisk det. Ved dere, om alle taler vel om dere. Det finnes tider da det er fred. Det finnes tider der vi er godt likt. Men det finnes også tider der folk ikke taler vel om oss. Det finnes tider der folk reiser seg mot oss. Hvis noen sier, som døperen Johannes, at Herodes lever i synd, så kan han miste hodet. Hva er det han gjorde? Han sa det, Johannes, du må vende om. Nei, han sa, Herodes, du må vende om. Han hogde hodet av. Bør Knudsen, en av de som har hatt mest respekt for i vårt land, i min levetid, er Bør Knudsen. Og hvis ikke det er skrevet en bok, en prest og en plage, og det er lavt film, et dokumentar om dette. Utrolig sterkt å høre på. Hvordan en mann, han sto opp, han reiste seg for Guds rike sak. Og det var så tøft, han forteller om det i boka. Hans egen sønn orket ikke å gå ved siden av han når han gikk på gata i Bergen. For han ble møtt med spott og ukvemsord og folk som skjelte han ut overalt hvor han kom. Det hadde en pris. Men han reiste seg. Gud, han vil bygge karakter i oss. Og det kommer litt skriftsteder i dag. I Hebreerne 12, hør. I kampen mot synden, har dere enda ikke gjort slik motstand at det kostet blod? Har dere glemt den formaningen som taler til dere som til barn? Min sønn, forakt det ikke når Herren irettesetter. Mist ikke motet når han refser. For den Herren elsker, viser han til rette, og han straffer hver sønn han tar seg av. Hold ut og la dere oppdra, for Gud tar seg av dere som sønner, og vi kan si døtre også. Ja, la meg få se den sønn som faren ikke viser til rette. Hvis dere ikke blir vist til rette som alle andre, er dere ikke sønner, men uekte barn. Vi har hatt våre jordiske fedre som oppdro oss, og vi hadde respekt for dem. Har vi ikke mye større grunn til å bøye oss for åndenes far, så vi kan vinne livet? For fedrene viste oss til rette bare en kort tid, og slik de selv syntes var best. Men han gjør det til vårt beste for at vi skal få del i hans hellighet. All irettesettelse synes nok å være mer til sorg enn til glede mens den står på. Men siden gir den tilbake fred og rettferd som frukt hos dem som er blitt opphøyd ved dem. Gud elsker meg. Gud elsker deg. Det er derfor han oppdrar oss. Og det er derfor i det lovede land vi har denne kampen mot kjempene. Sånn er det åpenbart i Guds ord. Og Gud vil bygge karakter i oss. Han vil at vi skal ta steg videre. Jeg har opplevd det i min tjeneste, hvordan Herren fører meg inn i nye ting, og at jeg i dag kan stå i ting som ikke hadde klart på samme måte for 20 år siden. Det er sånn.
Og jeg husker, jeg får lov å nevne et eksempel fra Brasil også, for det ble veldig talende til meg. Du vet, Hilde og jeg, vi kommer som nordmenn inn i en kultur der det er spiritisme, og det er mange ting som er annerledes. Så vi møtte jo dette med åndskampen og mennesker som var undertrykt av onde ånder. Det møtte vi helt fra, så å si, første dag. Og vi ble kastet inn i dette. Og det var jo mange, jeg hadde jo 7 års teologistudie, så jeg hadde jo studert, jeg hadde skrevet oppgaver om utrivelse av onde ånder. Så jeg var jo utlært. Men det er noe helt annet når du møter det. Og en av våre beste venner der ute, han er pastor, Louise heter han. Og når jeg møtte noen virkelig vanskelige tilfeller, så ringte jeg, Louise, det er sånn og sånn, hva gjør jeg nå? Hvordan går jeg frem her? Og jeg ringte og ringte, vet du, for det skjedde jo hele tiden. Og så ble han så møkka lei av de der telefonene. Det sa han, fortalte han til meg etterpå da. Og så ba han en bønn, så sa han, Herre, nå orker jeg ikke å høre mer på denne her masingen fra Geir. Nå må du gi han et tilfelle som er så vanskelig at han virkelig får lært dette her en gang for alle. Tror du det skjedde? Det kan jeg love deg, steike heller. Så de neste månedene, da gikk jeg virkelig inn i noen ting der, som gjorde, jeg trengte ikke å ringe så mye etterhvert. Men Herren, du ser, i det lovede land, disse kjempene, og jeg sier ikke at alle dere her kommer inn i en sånn tjeneste. Det var noe Herren førte meg inn i, og Hilde også. Men jeg sier bare at, vær klar for å gå inn i kampen. Vær klar for å gå inn i bønn. Vær klar for å faste litt mer. Og ikke bli skremt. Om det kommer en kjempe der, han er bare en liten brødbit, skal jeg si det. Når du blir løftet opp, når du blir salvet, og du er salvet med den hellige ånd. Vi må snakke sant om Gud, og vi må snakke sant om menneske. Gud er den eneste mektige. Gud er den eneste som er stor. Og vi må spørre Herren om råd. En tabbe som folket gjorde der i den gamle pakken, da de hadde kommet inn i Kanaans land, det var da de møtte gibeonittene som hadde kledd seg ut. De sa de kom langveis fra, og de hadde kledd seg ut med slitte klær, og de hadde med seg sånne skjepper med mat og greier, og de later som de kom langt fra, men egentlig var de nabofolket. Og så spurte ikke Josva Gud, og så inngikk de en pakt med fienden, og det ble til nederlag, det ble tabbe for dem. Vi må spørre Herren om hjelp. Og så har jeg lyst til å si, jeg vil gå tilbake til det ene verset som, ja, dette er et av mine favorittvers. Hør, det bygger opp om det som jeg sier her i dag. Han som er i deg, er større enn han som er i verden. Han som er i oss, han er alltid i flertall. Andre kongebok 6, så vet du da, profeten Elisha og tjeneren, de lå der i Dotan, og de hadde arameerne, hadde omringet hele denne lille byen der, og de var i ferd med å skulle ta Elisha til fang og drepe han. Han bare lå og sov og var helt rolig der, og da tjeneren våkner på morgenen, så er han jo vettskremt, for han ser jo alle disse som omringer denne byen. Og så sier bare Elisha, Herre, åpne øynene hans. Og så får han se ildhestene. Og ildvognene, som Elisha sa, det er flere med oss enn med dem. Hva er du redd for? Og et av mine favorittvers, 2. Tessalonikerbrev, kapittel 2, og vers 8. Den lovløse som omtales her, det er jo et annet ord for antikrist. Antikrist, dyre og den lovløse, det er samme person. Men, så sier Paulus, da skal den lovløse åpenbare seg, han som Herren Jesus skal utrydde med pusten fra sin munn, og tilintetgjøre den dagen han kommer i sin herlighet. Det kan komme frem, Hilde. Da snakker vi om et maktforhold. Hvis pusten fra munnen er nok til å utrydde han som er hovedfienden. Hør her. Kom an. Hva er du skjelver for? Vi har ingenting å frykte. Sånn er det. Et lite pust, han trenger ikke engang å gå til krig eller gjøre noe som helst. Puh. Puh. Så er det vekk med hele antikrist. Djevelens rike, det faller med et pust fra Jesu munn.
Og i dag, ja, vi er ikke fremme ved målet. Og derfor så må vi fortsatt. Vi må leve med kjempene. Men det jeg har talt om i dag, det er ikke for å skremme deg. Det er for at vi må være bevisst på hvordan er verden vi lever i oppbygg, så ikke vi skal få overraskelser og tro at det er noe galt. Nei, det er dette Guds ord lærer oss, vet du. Derfor har vi godt mot. Derfor er det reis deg, Guds menighet. Reis deg. Reis deg, og en dag skal vi virke, vi skal reise oss i stråleglans. Når den store reisningsdagen kommer, altså. Men vi gjør det også nå. Og ikke la deg lure. For det går an å elske menneskene rundt deg, uten at du går på akkord med det de tror på. Og så trenger de ikke være enige, så kan de si at det høres så dumt ut som det bare vil. Men det skal du stå opp i, uansett hvilken posisjon du har. Ikke vik. Ikke vik. Og be Herren om nåde. Til å formidle kjærligheten. Til å stå opp i sannheten. Det er eneste veien til seier for Guds rike. Og det er også den eneste veien til utfrielse og harmoni. Og et godt liv for dem som i dag lever i synd. Bare Jesus sannhet kan gjøre fri. Skal vi stå opp? Skal vi be en bønn, og så skal vi skal synge en sang før vi går over i nattverden. Og gjennom denne sangen så kommer vi, etter denne sangen kommer vi også til å gå ut av sending. Så dere som har vært med oss der hjemme, må Gud velsigne dere. Må Herren styrke dere. Og vær ved like godt mot som vi taler inn i den forsamlingen som er her i Philadelphia. Hver søndag i sommer er det sendinger her fra Philadelphia Vennesla 7:30. Så dere kan være med oss, og det kommer mye godt. Vi har mye godt i vente utover sommeren. Skal vi be? Herre, vi takker deg. Vi priser deg. For at du er den eneste som er virkelig stor. Du er den eneste virkelig kjempen som er i denne verden, og som alle andre en dag skal bøye seg for og ligge utstrakt framfor deg. Med bøyde knær og med bekjennelsen. Jesus er Herre. Og vi sier det igjen. Bare Jesus er Herre. Hver tunge skal bekjenne det. Herre, vi priser deg. Og vi ærer deg. Og så ber jeg, Herre, om at du styrker oss nå i denne tiden. Hjelp oss, Herre, til ikke å gå vill. Hjelp oss til ikke å bli svake og forført, Herre. Men hjelp oss til å sortere det som skjer rundt oss. Og vi ber, Herre, om at din kjærlighet og din nåde, Herre, at den skal være enda sterkere frem i livene våre. Og at vi virkelig skal få elske mennesker inn til deg og inn i din menighet. Og jeg ber, Herre, også for dem som lever i synd, som lever borte fra deg i dag, som er forblindet av Jesus. Jeg ber om at din sannhet skal nå inn i disse hjertene, Herre. Jeg ber om at du skal åpenbare deg for dem. Gjennom våre vitnesbyrd, gjennom vår forkynnelse, gjennom vår handling, Jesus. Åpenbare deg for dem, så de skal få se hvor god og hvor herlig du er. Og hvor viktig det er, Jesus, at de får del i din frelse. Jesu Kristi navn, si nåde til oss, Herre. Si nåde til oss i ditt navn. Skal vi synge sammen? Skal vi feire nattverd etterpå? Kongens hjerte bøyer du, sender regn i rett. Clear.
oss alt vi trenger til. For en mektig Gud vi har. Jeg vil løfte opp ditt navn. For en mektig Gud vi har. Jeg vil løfte opp ditt navn. Kongers hjerte. Hør oss neste skrive. Det var Jesus som møtte meg. Det var han som ga sitt liv og tilgang.